Wow! Romvesenroboter? Romvesenroboter, hæ? Hvor har jeg hørt det før enda? Åja! Jeg har jo sagt det hele tida! Snakket. Hva sa hun da? Hun sa du er en stor, stund pike. Åh, jeg synes hun er nydelig. Vel, kom an, Wendy. Vi drar. Ringene våre. Nei, vent, jeg mente tingene deres. Jeg burde starte med å ha sagt takene deres, som jeg egentlig vanligvis gjør. For deg, Leonora. You're not the one that my toes, my soul feel glad today. Kan du ikke høre på hva jeg har å si? Nå skal vi teste ut den nye greien jeg har produsert i mitt laboratorium. Bobby fra Bobbys verden. Haha, ja det skulle være sikkert og visst. Du, kan ikke du høre hva jeg har å si? Mitt navn er Bobby, og jeg kommer fra Bobbys verden. James. Ja, da har vi med en gjest her. Rolf, hva synes du om maten til Brimi? Ja, jeg må si en ting. Det var veldig god. Det var jo som jeg kom på bordet den gangen. Skal vi tre damer, så sier de her, «Dei, Rolf Vesten». Ja, sier jeg, «Har du noe mot det?» «Har du noe mot det?» sier jeg bare for å terge. Ja, men det var ikke det jeg spurte henne. Ikke du maten Brimi lager? Jo, det. Din ser jo god ut, ja. Kan du komme i mål? Kan du komme i mål før jeg er lov? Kan du komme i mål før jeg er lov? Ja, vi får sikre oss en i andre plass i hvert fall. Ellers så slå... Hva gjorde du nå? Slo du av TV-en? Vi får se da. Har vi noen andre DVD-er? Ja, vi kan jo se på 10 ting jeg hater ved deg. Det er jo en av filmene mine som jeg gjerne vil se om igjen.